Kristoffer Brekke, hva er det her for noe? Bypiano. Er ikke nydelig? Det er rett og slett et piano som Gågata og Arnold Lye har satt ut. Og det er for alle og til alle. Og her kan du sette den ned og tegne til du lutt akkurat når du vil. Det står ute i åpningstidene til butikkene. Det er mellom 10 og 6 hver dag og 10 til 4 på lørdager. Og har du litt kunnskap, og kanskje ingenting også, så er det bare å sette seg ned og ta en todelutt. Er det noen som har lyst til å svinge i tillegg, så er det herlig. Vi gleder oss. Du spiller litt selv? Litt grann selv, men det er ikke mye. Det er bare sånn at jeg kommer unna med det hvis jeg har 10 sekunder. Og så tegner alltid C, for da slipper du de sorte tangentene.